Ja, jeg hører bare bort fra. Og ikke bor vi, og ikke spekulerer på. Og tås jeg bare når løfter minne sitt i patje. Det gjør jeg bare. Og to hikker hvis du vilt. Og to leter være hvis du vilt. Det opp til tøyen. Men, ja, det var reformasjonsdager, Jar. Og de tåsa grulet i det i viko om Bibeln. Og jeg halte at det var tverrferier at onkur nevnte der Bibeln som og tar nevnte Viktor og Dahl. Føreska King James var ikke engang nevnt. Ikke nevnt. Alt lov finnes jo Nya Testament. Nu har det bare givet Nya Testament ut. Altså klodda der. Føreska King James Nya Testamentet kom ut for 6 år siden. I 28.000 eintøkken i hvert hus og fargen. Og nu er det 6.000 bibler langt og farner ut. Og tar nevna det ikke. Og tar som og tøyndafalk er rettet det ikke en gang. Ikke en gang finner kåpa som skulle de øydes for et intervjua med ta. Så vi anga grunn til å ha nærkere respekt for det som patchen, og det har vi aldri ikke. Anga respekt. Fullstendig null. Hon er ikke bare i null, men hon finner om null. Hon er til mye nye for null som tid halte at hun burde være om for det. Jeg har anga respekt for det, jeg har anstikt for det. Anstikt for føreska bibelfellene. Bibelfellene. Røyna rattvus gjerra hvordan det var ronkt Guds år, ta ronkja Guds år. Tekka år borstur og brøyta år. Hatt ikke a tøya. Hatt ikke a tøya. Edla omsetta. Hatt a tøya. Hatt at sia hva du heldur om det. Vi øren åren. Men det er ikke at omsetta. Tja gode det årene. Jesus sier det i Matteus 24:35. Himen og jør skulle genga under, men årene tja mer skulle ikke genga under. Bibelen er altså Guds bok. Guds bok. Og man dømte vel hvordan finner kåpa spurte han den her våamannen, han der lenga klæna. Hvordan han spurte han? Altså, Bibelen ikke høylav? Det ikke noe avvist? Det ikke noe absolutt? Kan man ligge og sjonglere teater fram? Kan man ligge og brøyde det som man vil? Og til halda der i føreska bibelfellene, halda en fund, utgavefund, og en eldre mævur av Arjun skal ha tøyt at her, han ikke lærere? Jeg har respekt for hans mannen for 25 år siden. Hon er fullstendig affæren til helvetes. Ta respekten i øyne for eie. Hon er ikke bare affæren i veskomna, hon er langt affæren til helvetes. Ta respekten, hon er ikke av gjøren en gang. Hatta kan ikke kallast anna enn at man skøtjugjer Guds ord. To adulterize. Til selja det, til avleia det fyrir falskje. Som om falskje er bort, som om de ikke kunne læra 100 år. Da kunne det godt, da kunne det sagt hans, ungdommen det, han lærer fullt av underlingsnedjen åren som det lærer ut i internetten.
og jeg kan ikke lese det her, og jeg kan ikke lese. Hadde det et eller annet ut dem som sier det her. Og annars det bare dumhet. De kunne godt lese hvis de bare vil det. De kunne godt lære hva en apostel hva sottarger hva rattvistgjering hva synd Du får ikke brøyta synd til skuld. Synd noe avvist. Skuld og synd ørvelse. Skuld ikke synd, og synd ikke skuld, det hver sort. Det kan ikke lappa av syndur. Men hever du deg så moner her da. Det det. Og jeg husker om det nå i Jack on tur at tar vil ikke skrive henne 12 apostlar lamsens. Det ungdommen var ikke hva en apostel Ja, så har de prætika for lydde. Så har de prætika for illa til prester. Du må det bare få vite hva han hva en apostel Og det ikke at omsette, at utelete året apostel ikke at omsette i røver. Hvis man sier som så at Førjar eller Klaksvik og Esterøy hever vi sier, la oss si 12 politister. 12 politister. For her var 12 politister, vi sier til han. Hvis det kan være så bøyter at han helt til, at man kunne bare si tar 12. Tar 12, heter tar 12. Tar 12 kvært? Ta bløyver hotetje politister vekk. Det blir vekk. Og til et plass, til en tøtning, til et embete. Og et embete, til moner av læresvøyne og apostle. Til moner av tøy. Til et kall, til en tjeneste. Jesus valgte seg 12 apostlar, han valgte seg ikke bare 12. Så her trønt om du skoit bøyter i høyden. Du får fullstendig av devilrentur. Skamma de av til fane. Angar respekt for der. Som jeg sier, hun er til helvete stans, så tar respekten i øyne for hei for der. Standa her som nekker slåstjer odlar. Men det røntja gods år. Det stender øyne stand sånt i åpenberingsene. Her stender Holy apostles and prophets. Holy apostles and prophets. Ja. Høylav apostlar og profeter. Høylav apostlar og profeter. Hvordan kan du tøye til hvis du tenker årige apostlar vekk? Det kan du ikke. Guds år samtale, det samlede tale av ødlom Guds åren sannløgjen. Teker du vekk, og teker vekk, og teker vekk, og teker vekk, så hever du ikke sannløgjen, og så hever du ikke en bøybel. Hadde her som kom ut og gjør, det ikke en bøybel. Og så har vi der brøtt synd til skuld, har vi hørt. Ja. Nå, jeg hadde her har vi ånga respekt for det. Her som her har vi ånga respekt for det.
Ja. Hver det stendur at samtali av åren tøynun sannløgjen? Og ja. Ja. Nei, det er illa statt hvis det som kallar seg bibliofela, det som skulle være et vøyvirke, et vøyvirke utan Bibelna. Ta i det et spottara pakk, et devilrent, spottara, lorstenda, utfor skite pakk. Du vet det då? Og det skulle du bare høre fra meg. Ja. Salm 119, vers 130. Inngångden av åren tøynun djever ljøs. Ta djever tøymen einfald og skil. Inngångden av åren tøynun. År Guds ta samla i hodtetje. Men så leser vi nekva stand at det årene tja gode. Som Gud sjálfur tåsar om. Som Guds år sjálft tåsar om. Matteus 4:4. Matteus 4:4. Jesus svarar, men han svarar og sier, skriva stendur, mævur skal ikkje liva av brei i øyna, men av kvarjon åre som utganger ut Guds munne. Ut munne Guds som silta. Kvarjon åre. Every word. Ja. Og god du lova varva det som i år. Matteus 5:18, til jeg sannelig sier tikkun, til himen og gjør forgenga. Ein små stavur eller ein stav kraukur skal av angon vise færast ur lovene, til alt veri oppfyllt. Det er ikke ein små stavur eller ein stav kraukur, horven. Alt varvått. Det textus receptus. Rønt og ratt, tutt til King James, som så har vi tøyt til først og i førske King James. Matteus 4:20. 35. Himen og jør skulle genga under, men årene tja mer skulle ikkje genga under. Årene tja mer skulle ikkje genga under. Johannes Johannes 5, 46. Ty at høyde til tro Moses, vil du til haft tro mer, ty at han skriva om meg. Men om tid trygg vi ikke skriften hans herra, hvordan skulle tid tryggva åren møgnon? How shall ye believe my words? Åren møgnon. Guds år årene tja gode. Ja. Og det avis år, og det avis en tøytning. Og innenfor Bibelen. Bibelen ein ver, hun en ver for seg, som du måst skåa
og grunda og hugsa og du skiler ikke utan Guds ande åpna det fyrir der. Og ingen skal bytla mer inn at Guds ande kviler iver en bok som pervertera. Derfor ingen mer tryggva du i. Så jeg sa King James Bibelen av første fer, eller hørte jeg en listna, så sånn her, altså at jeg var blevet personlig frelstur, så sier Guds ande i min hjerte at hatt hon, hatt baugen, hatt hon, hatt Guds år, og jeg vet det da, så jeg var 21 år til her, ja. Halleluja. Kan bare fortelle deg. Henda baugen her, hon Guds ord. Hette Guds ord. Det det altså. Årtøkene 30 vers 5. Kvørst år tja gode skurst. Kvørst år. Ja, så måst du heva deg. Så måst du heva deg. Nu har det kost ordet apostel vekk, og det har haltet det vært i ordan. Hatt det ikke ordan. Hatt det skøtjegjera Guds ord, to adulterize the word of God. Tid pengagrusar, tid mann sløyjande lorster, lorstendar, og faktisk lorster, katolikken lorster. Det må du bare tekka til gnev. Det faktisk være så frekker til som man kallar det gon fanar. Åpenberingen 22, 18 og 19. Ty at jeg vittne for hverjon manne som høyrer årene av profetien av hese bok. Nekar mevor skal letja træt hesum tinkunum. God skal letja træt honum ter plavor, som skriva i hese bok. Og nekar mevor skal teka borstur fra årunun. Av bøkene, av hesum profetie. God skal teka borstur, hans parst ut ur livsens bok. Teker du borstur, fjerna du år som øya vil i Bibelen, så teker god borstur tunn parst ut ur livsens bok. Så farvel her i Trondheim. Og ut ur hinnen høylige stegi. Du kommer ikke inn i en høylige stegi, du navn kommer ikke stand til livsens bok. Og kanskje ikke tja tikkun i bibelfellene heldur. Det jo egentlig frafallende klottar, og fra tingene som skriva i hese bok. På jeg mer. Hette den gamla danska bibelen. Nu har det tutt. Og en såkallega hverdags dansk bibel, hatt som bibel, hatt det fænans lorst. Hatt det helvetes lorst av en bibel, til det var tutt. Det vil nekk bedre avgjørst. Skamma de av her i Trondheim. Ytla verd hun i baugur, og ter sjálvun til lykka. Jeg stender her ute gamle dansko. Tia I vittner for hver som hører denne boks profeties ord. Dersom noen legger noe til disse ting, da skal God legge på ham de plager som skrevne I denne bok. Og dersom noen tager noe bort fra denne profetis boks ord. Sart du? Det årene. Denne profetis boks ord, the words of the book of his prophecy, the words,
God har givet sånne år, han har ikke bare givet sånne bøk, sånne tankar, sånne nøklunda, så til kunne sjonglera vi. Alt dette hvordan vinteren fyker, og hva mennesker i det tåler å høyre. Hva høytningeren det tåler å høyre. Da skal God borttage hans del av livets, av livsens, så du hadde gammelt angst, livsens båg, og av den hellige stad, og fra de ting som skrevne i denne bok. Hatt en dansk bøybel. Og hva du kvært? Høytningeren, føreske høytningeren, som nå snottar etter bøybel og gassareion, han hever innast inne anga respekt for det kun. Og anga respekt for det bøybel, han vet at det ikke Guds ord. Men varst du hvor han tykker med henne? Så han hever langt å vreka god og hans år. Han slett ikke interesserer av noen. Så at det bare et skolka skjøl, at det plåster og svarer. At han undanførsla. For det kunne kalla seg kristna, sier seg vera. Men lengst siden har vent gode bætj og heta hans år. Vann du Guds år, så vann du god. Det hanger sammen. Det hanger fullkomlig sammen. Kan jeg bare fortelle deg? Deuteronomion, kapitel 4. Deuteronomion til 5. Mosebok. Vers 2. Kapitel 4, vers 2. Tid skulle ikke letja træt årenon, som avbjauet tikkun, og heldur skulle tid skjerja neka fra tui, tid med halda bøyene tja herran og gode tikkara, som avbjauet tikkun. Henta Bibelen her, selv om hun skriva, og en fått noen støyle, og sintur, ikke så fått noen at du ikke kan lese det. Det nemlig at jeg har snakket vi folk, jeg har snakket vi tryggvande folk, vantryggvande folk, sjaumenn og alt mulig, som har lise Nødja testamentet, alt i jøgnen. Og de kunne ikke si at det ikke skilja det. Det ikke ui her som det ikke skilja. Ikke. Altså rønt, målslige. Og tar man gjør som tid har gjort nå, at skjerja borstur, ta det for det første ikke en bøybel, at det ikke Guds år. Guds sikning kan ikke kvile av deg. Satan bor i sånn, og Satan bor i tikkun. Tidder Satans bøtt, hva det der? Og som sagt, respekt for det kun, hun nede for 0. Bibelen årene tja gode. Årene. Her skal man ikke legge træt, og ikke takke borstur. Ja. Og King James tog gjerne var så ærlig at de årene som tar seg og tar med underliggende handrytning tar arbeid vi. Tar tutt og sagnår til sagnår, lusingarår til lusingarår, tja-år til tja-år, fyrirsetting til fyrirsetting. Alla stedene, her som det var møveligt, stått det ikke av okkur som særlig malbor, særlig vending, ja, så tar helt det seg så nær som i vrøver gjørligt, og i ødlun føren. Og det det samme som jeg har gjort. Det varst du vel. Du varst det. Hef du lyst her og så varst du det.
Jeremia 5:14. Hvers vegna svasir Herren god herliana. Av tog at til tala hette året, så jeg vil gjøre årene tja mer, og i munnen tja ter, eld. Og hette falskje til vi, og te skal opptæra tøyr, kvett her, årene, året. Årene tja mer, og i munnen tja ter, hette Jeremia. Årene tja god i hans rabunne var som eldur, og falskje som vi gjør, eldren brente falskje opp, Guds rujtje har vært tidje fra. Det har vært i hesten døven tidje fra falkakirkene. Guds rujtje har vært tidje fra falkakirkene. Guds år har vært rikt henne i hånd. Og det har vært givet i en øren falkje. En falkje som nå føyes fram. God har givet mer da. Guds år hever givet mer. Det er retta. Det er ordentlige retta. Som skulle være kommet i 1500-tallet, 1600-tallet. Reformasjonen begynte fra 1516. Hun begynte, men hun var ikke ordentlig fullført for 1611. Ta kommer King James-bibelen ut som den kjente enska bibelen. Ein føynpussing, og hon stendur av herren og öllun hinn tjei, öllun hinn 6, og hon teker det besta på sur öllun. Det besta på sur öllun, men se og ljósnen av ta med grunn av undliggjande teksten. Tar tuttu etter tøymon, men valdu år og leshatter som langt var til og som var gauir, tøymon fyllte dør. Og det er rett. Og tog stendet av fremst til førske King James, er at jeg har vi øysene samarbeid vi og råført vi og tilstola med at hinun førske bibelen. Det har vi gjort. Jeg har hukt hver i år og hver vendingar til å bruke her. Og brukt her. Årene. Ja. Hva heter bibelen? Og jeg sier vi øyne kvann, du skal gjøre så vel og respektere henne, og elsker henne og lese henne. Hun er til en redningsvestur, heter det året som kan frelse det. Og leter du være og spottar, så er du på tunnarokning, så er du bortur. Så først du i helvete. Harste kontant. Angen slingur i valsen er ikke til å teka. Fyrst skal det flettast. Fyrst skal det flettast. Jeg vil ikke tidsin. Jeg støtte det nyer. Ja. Halleluja. Johannes 5:39. Kanne skriftenar. Tu at ut heimun halda tid at det hava evigt liv. Og tær er tær som vittne om meg. Skriftenar vittne om Jesus. Ja. Ja. Og det er flere stedene at tekstus receptus sier høyleir brøver, høyleir apostlar, høyleir menn. Jeg tar ikke iPaden fram, for jeg finner det fram for det på, ja. Det er inn, ja, så inn i samme omstående. Hevur to en heilige bibelio. Hevur to en heilige bibelio. Ja. 17 Peter 8:21. Tøya profetie kom ikkje ui gamlare tøy vi vilja mans, men heilige menn Guds talav som tar var drivner av heilige andan. Dalsi bara menn, han sier ikkje heilige menn. Her man nokko droppa et år. Man har droppet år og i øst og vest. For det første så har man tøyt en tekst
Her som 2846 år langt det droppa. Den alexandriska teksten. Han manglar 2846 år. Til lukka nek som fyrir 17 Petrusbrevet. Det kunne skøyna det kunne vi Bibelen til Dale Victor. Og altså nødjo her, han kunne bare tvøyta ned til helvetes på en av veien. Ned til helvetes på en av veien. Matteus 25, 31. Ta i menneskesonen skal komme og i dårdsøyne, og atler hinner høylavo ønglar vi honom. Høylavo, Dal og Victor sier bare ønglar. King James, den gamla danske, og Luther sa Bibel sier høylavo ønglar. Og Luther tøyde ikke akkurat Alexander, akkurat katolska Bibel. Han tøyde teksten tja Erasmusen, som kom ut i 1516. Fyrsta tøying tja Luther kom ut i 1521. Nei, 1522. Ta kom Nya Testamentet ut. Han tøyde Textus Receptus, samma tekst som underliggjande for King James. Det er en katolskur tekstur. Det er en griskur tekstur. Og katolska kyrkjan virkjent i ångan til Erasmus. Han ble ikke en gang gjerravur i en katolska kyrkjo. Han ble gjerravur i Basel, i Hollanden, i en protestantska kyrkjo. Og paven kalldømte alle til forbøy ikke katolikken at lese det som Erasmus skriver i. Og ången katolska kyrkjan har ångan til utgivet teksten til Erasmus, han måtte utgjeva han sjálfur. Og katolska kyrkjan har ångan til blastemplan, eller valsigna han. Hans tekst. Og det var den teksten Luther tøtte, så ikke kom fortelja mer tvall. Det er som fullføringen som helt av en søgning sur i havn. Han har sagt at det her, at det kaldsvart satanisk ligg. Det er ikke skil ut ikon. Du vet at først er til derfra, først er innet ut. Den til den nekker avlærde klottar. Åpenberingen 22:6 omkylda. Og han sier vi med hesar framsagner er trofastar og sannar. Og Herren god hinna høylav og profeta. Sendi angelsøyn av søyna tænaren søynun hesar loter som må brott vera gjørder. Dal og Victor sier bæra profeta. Textus og Septus sier høylav og profeta. Det måner at høy vera bæra profeter og vera en høylav og profeter. Åpenberingen 18:20. Fegnast iver henne til himen, og tid høylav og apostlar og profeter. Høylav og apostlar og profeter. Man kort år i høylav og vekk, og nå kommer man år i apostlar vekk. Idla veri tunnu baugur, hegin, devils hødd, fænans hjarta, Trondheim. Den blåste devil. Angen godt så at jeg som falskjen iver høver. Fegnast iver henne til himen og til høylav og apostlar og profeter. Høylav og apostlar og profeter. Johannes 6:39. Men hetta tala i han andan, som tøy som trygg var han skulle få. Til halvtje anden var ikkje en given, av til Jesus var ikkje en durmetter. Dal sier bare anden. Her øyre standa halvtje anden, eller høylai anden. 4 Korint 2:13. Hver er loter vid øysnen tala, ikkje i åren som visdommer mans lærer, men som høylai anden lærer. Dal og Victor sier bare anden.
Skal ikke tykkere anda. De kunne behalda tykkere anda til en annan ande enn moin. De kunne behalda tykkere bøybel til en annan bøybel enn Guds. De kunne skøyna de kunne vite tykkere bøybelen. Det kommer å si at vi kunne inntil dodge. Og det er ikke av god til å si det her. Jeg følte ikke som synd en gang. Det er det eneste rette. Jeg vil røyne samviske for det gode. Og mannen. Jeg skilte til noe ikke. Matteus 12:31. Hvers vegna jeg sier til kun, alt slag av synd og godsbåtan skal være fyrirgiven mannen, men godsbåtanen mot de høylige andanen skal ikke være fyrirgiven mannen. Dahl og Victor sier bæra andanen. Her øyre standa høylige andanen. Så du sier til at ter bøyblen til tid langt av haft jo en øld, hvergen av dem en høylig bøybel. Hvergen av dem en høylig bøybel. Men nu får de til høylige bøyblene. Høylige bøyblia. Høylige bøyblia. Ja. Akkurat som enska King James, Holy Bible, the Holy Bible. Gjerningar apostlarna 6:3. Hvers vegna brøver, hitje uttykkere mittlen tjei menn av ærligen ommelde, fotler av høyla andanon og vysdamen. Fotler av høyla andanon og vysdamen. Dahl og Victor sier bæra andanon. Hva sier en rødt dansk bibel? Hva sier hun? Apostlenes gjerninger. 6:3. Utser derfor, brødre, iblant eder 7 menn som har godt vittnesbyrd og fylte av den hellige ånd, og visdom. Dette en bibel. Den bibel du har oversatt her i Trondheim fannens bibel. Venn om din klotte, ditt helvetes barn, din blinde nisse, Tudjunda rønslan høylaløyga. Ratta baugen øyder hitt nudja testamentet vars Herra og frelsara Jesu Kristus. Ratta baugen øyder ikke nudja sottmalen. Det ratta året her som tidskriva, her som Bibelen sier Dahl og Victor og handa nudja sier sottmalen i nudja testamentet. Her øyre standa testamentet. Sottmalen til i gamla testamentet. Og i nudja testamentet det et annet år. Ta ratta tutningen, ta ratta maten at tøya til på at her sier testamentet. Tøya at i gamla testamentet var en sottmale gjørte vi blauen av djauron, god feir stifta i han og sier til at hvis du slater offra disse djauren her og offra blaue, så ville dekka syndena. Tjadikun i 8 år. Måneren av en sottmala og en testamentet til at det testamentet, så det gjørst av en mann som hever vit, og som hever skriva et viljabrev, Arnan døye, og som hever givet sitt år, og innsikla dette her testamentet, og til alt galdande, oi, Nudja testamentet. Til alt galdande i Nudja testamentet. Vi tar testamentet.
Det er du en sattmala. Det er moner her og tog stendet det flere stedene og enske King James og føresko stendur hette er blaue og hins Nudja Testamentis. Hins Nudja Testamentis. Het Nudja Testament i blaue møynun. Ja. Matteus 26 fra 26, og han tok bygari og vårt tøtjer og gav til at tiltøyra siande, drekje til atler av tøy. Tøy at dette er blau mot hins Nudja Testamentis. Blau mot hins Nudja Testamentis. Jeg vet hva Dahl og Victor sier, Fløystein tar sier, blau, ja, og hinn Nudja Sattmalen og blau møynun. Tar tvattla og roksa. Atler blåster. Atler samler. Jeg vil øyna strøy på. Vet jeg kanskje innentlig ut, kanskje til derfra. Ja, ikke? Ja, blaue. Hebreerbrevet. Hebreerbrevet. Ja. Boja, la meg hitja. Halleluja. Testamentstiftaren, ja. Deien av testamentstiftaren var neior. Han stiftar testamentet. Testamentet. Det er ikke sånn maler. Jesus gjør jo testamentet et viljabrev til hva vi arva, hva vi får fra honom i samband med hans deia. Så det kan han gjøre ikke gjøre. Det kan bare at han gjøre som hever arven å gjøre. Og han som dør. Gods år er paven den som er høylagt her i Trondheim. Jeg råkner det ikke som en limor. Jeg råkner det ikke som en av de høylav langer. Jeg råkner det som en vannhøylagen hund. En vannhøylagen hundur her i Trondheim. Ja. Vi finner jo ikke på en nå. Det skal nok komme. Gjev bare tål. Ja. Gjev bare tål. Jeg må fara etter King James-bibelen til enske jammer, så finner jeg alt på en av veien på hjemmer. Her er alt farva av oss. Det er så løsene jeg finner. Det er så løsene jeg studerer. Ja. Hebreerbrevet 2:14. Det her det er så langt fram. Jeg sitter og blir sånt i Hebreerbrevet 2:14 er det. Tvei fyrstan. Nei, det slett ikke det. Boja.
Ja. Yes. Ja, Hebreabrev 6:22 til dømes. Vi så miklun var Jesus gjørdur borgan et betre testamente. By so much was Jesus made a surety of a better testament. Testamente. Så du tar brøyt man ikke gong. Man omskriver ikke testamentet til sattmala. Det gjør man ikke. Man brøyder ikke. Testamentet testamentet. Og en apostel en apostel. Man kan ikke overfjerne, man kan ikke overbrøyta. Så du et ting som merker et avvist ting og imot til andre ting og i øynemale som ta male som opprunna male eller ta male som du tog ut som det enskrekken James hun røyner rødt her som alle tingene og differentiera i skilgrøyna i så måste du komme i tutt mal og så måste du spyrja hva betyr hatt året og hinn malen måste du satt male til covenant. Ja, men hva år det vel etter? Testament. Ja, men til testamentet. Og det kan ikke annet være enn det. Og det ikke smaksak. Ja, men damer er det ikke. Det toff. Så du hadde alt samalt humanisme. Man spyr hva menneskene vil hava. Hva menneskene damer. Og så bare spørning rundt høy. Fyrla søyten, så for at jeg sier, akkur damer er ikke året sint. Det er fordømende. Ikke vil jeg ha året sint vekk. Og akkur damer er ikke året helvete. Det er rævligt. Vi blir forskrekt av det. Ja, ok. Så skriver vi Hades, eller Gehenna. Og så var det ikke hva det er. Og så får det en æra mersking. Så du, året helvete av føreskon et rett år som hever rettan tøytning og i øyne i mån til bibelskan kontekst. Det et rævelig sted, et punnslo sted. Et punnslo sted. Og en elder, her som folk pøynast. Og her som det forbanna, her som det omgått til å slippe opp at det helt dømt. Og det just det som bor rundt det året, det tar tankene som det året før vissar. Det er et rønt og rett og godt bibelig år. Det finnes det bibelig år. Vi bibelske konteksten. Det kan man ikke blekke vekk. Og papi og mamma ikke bedre år enn feir og mauer. Feir og mauer jo tignarlig, flott, virelig, røyn, gau år. Det har det høy med Bibelene. Og det noe som ungdommen burde lært seg til å vire til eldre, at det var viring for feir og mauer. I stedet for så lakker man alt. Man kører alt ut i gulvsaup. Man kører alt ut i fjøset. Hebreabrev 9, 16. Tog at her som et testamente her må øysene av neisin være deien av testament stiftaren. Her har du definisjonene av åren om testamentet til vi Jesu deia å gjøre. Og at han som en vidbåren medvor, som en personer, den eneste som kunne gjøre et testamente. Det kunne ikke gjøres i gamla testamentet. Det kunne bare gjøres og vi tog at Jesus selv var døy for hver synder. For where a testament is, there must also of necessity
be the death of the testator. At latuin, italsk, det kommer herfra. Testator. Testament stiftar han. Så du testa, tannparsten her, han skal være ut i føreska. Testament stiftar han. Stiftar han må så være her. Annars gjør det ikke mening. Så du er tøyt så nær og så rett som iverhøver gjørligt. Det er ingen slupper ui. Ingen slupper ui iverhøver. Og så kunne du si hva tid vilja om meg. De kunne spotta meg og flenne etter meg og kalla meg hva tid vilja. Jeg lett ikke skjuta. Ja. Vers 15. Hebreerbrev 9:15. For this cause. Jeg må lese sin til Aren, det er så viktig. Hebreerbrev 9 fra vers 11 og i føresko. Og er akkurat lykka som menneska. Så du først Guds år rundt og rett, her som ikke år mangler. Men Kristus, verande komin og en høvesprestor av komande gauon tingon, vi er en miklare og møyre fullkomnon tabernakle, og gjørdun vi håndon, det vil sija, ikkje av hessen bygninge. Og heldur vi blauun av gøytun og kalvun, men vi søynun egna blaue. Hatt det som sentralt i ødlun. Gekk han inn, øynafer inn i hitt høylega stegi, hevande vunne evige endurløysing fyrir jokkun. Tog at blaui av tarvun og av gøytun og øskurnar av kvujo, avslettande hinnar eurøyno, halgar til skurganen av kjøtunun. Kvør mykje møyra skal blau Krists, som jøgnun hin evige andan, offra i seg sjálvan utan blett til Guds, rønska tykkara samvisko fra deion verskun, til at tjena hinun livande gode. Og for hesa grund han mittlun gongu meveren av hinun nudja testamente. Han gjør det testamentet. Deien av testament stiftar han ta trakkar testamentet i kraft. Hadde tutningren ui sottmalan. Til kallar det sottmalet. Men hadde mer enn sottmalet. Hadde gjør det til testamentet. Tog det hitt nudja testamentet. Og det var det som sett og les her fyrir der. At King James og gamla danska og lutherska bibel, det er protestantiske bibelen. Nå har vi akkurat til det 500 års jubileum for reformasjonen. Og jar. Tid ikke en gang protestanter. Tid som og folkekirke folk og fylgja bispe og stand at han for at det her helvetes bibel i fela i her point. Fænen nøyer at det. Det som god nå bygger til hetta. Han ferdig ved tikkun. Man kan løse 8 år om man er ved tikkun til jeg kan være til året til gleppe meg. Ta i dørten er flott ut, Guds dørd flott ur tempelen. Tar gaudet et år. Jeg skal finne det. Jeg skal skøyde det på. Jeg lette ikke det her innslag i fjerde utan at heva til vi. Ratta bøgjen øyder hitt nudja testamentet vårs Herre og frelsare Jesu Krist. Såleis øyda King James, de heilige skrift, kong Christian hins satta bibel, førska King James, og hinnar protestantisko reformationsbiblenar atlar. Dahl og Victor kalla søyna bøg Nudja testamentet. Og at det lorste tja hele Trøndorm øydso Nudja sottmalen. Ja, ta pervertera ja, vannhøyla ja,
Nya testamentet, Origens, Clemens, Philos, Westcotts, Horsts og Satans. Så jeg vet ikke en som mennesker som spidla Guds år. 17 Korint 2:16. Ikkabod. Fyrra Samuel 4:21. Og nevnte badne Ikkabod, sigande, Durden vidjen fra Israel, av til at ørsk Guds var tidjen, og på grunn av verfeir hennara og manni hennara. Her sett jo høtt i falkarkirkene, domprøster, bibliofellei, atler tar som standa saman bibliona som falkarkirken brukar. Og så kommer der fram, og tar nevna bibliona som i fargen, og tar nevna ikkje hesa, tverferer. Og sannløgjen han, at hetta tan ratta, og ongen av tøyme tar nevna, og heldur han som tar føra fram for første fer, heilige Bibelen. Det alt alexandriska perversioner. Alt sammen. Og jeg sier der til at rette året jeg lyser i støvene til iver tøyr, iver falkarkirkene, iver føreska bibelfellet til ikkabod, dårten i visen fratikon. Hon her. Herren ferdig, vet du. Herren ferdig, vet du. Ja. Det stender, han visste ikke at andi herrens var vidjen fra honom. Visste ikke at andi herrens var vidjen fra honom. Ja, nu fortell deg om det. Skuestalpen for undadekken. Og nu flott seg. Skuestalpen stender her. Jo. Han vil ikke hese her bøtjene. Hettet han som hever Guds stamp of approval. Så til virkjenningar stempel. Guds virkjenningar stempel. Het Nudja testamentet vårs Herre og Frelsare Jesus Krist. Vårs Herre og Frelsare. Vårs. Så er det hatt rett, hatt det alltid rett. Hatt det malbrudget her. Det vil alltid være rett, og være alltid rett at Bibelen synder opphevja. At hun ikke allgångt, at hun ikke bare du varst. Og øyne hvor kan lære det som hun sier. Til at det som hun omtaler, det jo negvastane sverting. Og det gjerast ikke lattere skilja for tog du prøver at ønkla deg. Sverting kunne ikke ønklast. Hvis det jo, det jo. Og du lærer det best ved å lære det vid tømmen høytene som det nå er for hever. Bara lære det bare bøyne veien, til rødt og høytene. Og så løsner at det som du ikke dår enn, det måste du sette deg nå i, det måste du få forklare. Og så først du først har forklare, så kommer du å skilje det. Så skiljer du det mer og mer og mer og mer og mer. Sjalt bøtten sera lære nom, altså til lære alt. Det som anbar hva du lærer deg.
Det kommer bare an på hva du lærer deg. De lærer det som du forteller dem. Jeg kjenner helt lyd til bøten og i amerikanskon baptistmannjøyden som skilja hvert år i King James. Og King James 400 år gammel. Jeg kjenner baptistmannjøyder i Sveis som brukar Luthers av Bibel enn i det fra 1545. 1546 om skilta. Brukar henne avbrøtta. Og her bøtten i mannjøyden, det ut av gøtten, her prater ut av gøtten og sort. Og bøttene skiljer alt. Det togst, det bare ikke gammalt, men det togst. Folk utrolig noe. Folk kunne lære nudja vendingar, nudj ting, nudj høyte. Nudj ting kommer fram, folk lærer det på en av veien. De skulle bare få vite det. Og Bibelen har kanskje 400-500 år som du måste lære. Først du har en skole at lære hva som helst, så det fullt av nudjum ting som du måste lære. Hva det er du. Annars kommer du omgang til å lære det som du lærer. Bibelen er en lærdommer. Hon er en lærdommer. Og du kommer omgang til å lære at tingene er rett. Hvis du ikke hever til rett å lære bøkene. Til rett å lære bøkene. Ja. Det er den her som jeg sitter vid. Rett å lære bøkene. Først du har lært til bilmekanikere så er fullt av åren her. Først du har lært til frisør så er år her. Tannlakna. Snidjeva. Jeg har lært til snidjeva. Fullt av faglige åren. Og så tar man kommer inn i programmene så fullt av åren her. Og du gjør ikke til sjølven og en tjenest du at kjeipa dumbed down der buttar eller einfall der bøker og forklare der ting som er som drinnviklei. Det eneste rette til at du først fæter ui ta en bøken eller ta bøken du bruk for å få fæter ui og lære deg rett bare fra byrjan av. Ta gjerne til sjåvene og tennast du. Og oppetjøkken alle togene har det vært sånn at til dømes ta i den første gåt, eller den neste gåtiska faktisk, ble tøyd i år 300. Den første ble tøyd om år 120. Den neste ble tøyd om år 300. Fra grisken til gåtist av en som heter Ulfilas. Han utbygde gåtist. Han utbygde det. Han konstruerer ting som angår til du være her før. De kommer først til kjøntar i hans tøying. Fullt av åren og fullt av ventingon og fullt av tingon. Malslige tingon. Og de kommer inn og i hans bibel. Han sa ting i griskon som ikke var i gåtiskon, og han konstruerer det. Av 8 for gode, av 8 for hans høyla i året. For å gjøre det et annet år. Jesaja 6. Vers 5. Høyre Herrans år, tid som nøtra for i år i hans. Nøtra for i år i hans. Tid som nøtra til å biva, til å skjelva, til å øttastansare år. Høyre Herrans år, tid som nøtra for i år i hans. Det er ikke først skal bibelfella i. Det er ikke Ono Ness. Det er ikke Jekva Frøriksson. Eller nekkar av som 12 banditten her bant.
Tikkara brøver som heta av tikkun, som kasta av tikkun ut fyrir navn som en skuld søttu, leti Herren vera durmettan. Men han skal byrstas til tikkara frøye, og tar skulle skammast. Ja. Tar som heta meg så negg, og vanvira meg så negg, og tar ikke en gang råkna meg som om jeg til, tar nevna meg ikke en gang. Tar skulle skammast. Ta Herren kommer, så skal han byrstas til møyna frøye, i løn, større løn, og tar skulle skammast, tar skulle pipra, og riste i buksebrauken, og tar løn skal være opprent. Gjør så vel.